er vi på Folketeatret i Oslo, hvor Discoverys TV-kanal nettopp har hatt sin høstlansering. Hvordan er stemningen, Discovery-sjef Tine Østvold Jensen? Stemningen er veldig god. Vi gleder oss veldig til høsten og går jo på med et stjernespekket humorprogram. I tillegg til andre deler av sesongen på Eliteserien som bare ruller på, og store forberedelser til OL. Så det blir kjempegøy. Ja, for de som trodde du skulle komme hit, at det var ingen penger igjen og ingen nye programmer, de ble skuffet. Jeg håper de ble positivt overrasket i alle fall. Ja, de ble overrasket positivt. Ja. Vi satser som aldri før på norsk humor, og det er på samme tid som vi satser som aldri før på sport og på å ta steget opp i den digitale Eliteserien. Og det med norsk humor og norsk underholdning og norsk sport, det er jo det vi er gode på og har i vårt DNA, som også vil være på et vis det som gjør at vi står ut også i konkurransen med de globale aktørene som er på fremtreden i Norge. Så det vil vi fortsette med. Du sa jo litt om det i sted. Hvordan har våren vært? Våren har egentlig vært veldig bra. Alt i alt så klokka vi inn på tilnærmet samme serieandel som våren i fjor. Og i mai tangerte vi som all time high i forhold til alle tidligere mai måneder i Discovery. Så alt i alt så er det veldig bra. Så klart Eliteserien har jo dratt på veldig godt, som gjør at vi da klarer å nå samme serieandel som i fjor, tross at vi har hatt et par mindre feilskjær på underholdningssiden. Men også når skal man lykkes, så må man prøve også. Ja, og det synes jeg Eivind sier veldig bra. Vet ikke Eivind om du har lyst til å... Ja, altså jeg sier det, vi må tørre å ta noe risiko. Vi må tørre å lansere noe nytt, for hvis ikke så skjer det ingen utvikling og ingen nyvinning. Innovasjon er viktig også i vår bransje, men det er vanskelig, og vi har hatt noen fuck-ups, som det heter nå i vår. Men vi går videre, vi med stor entusiasme. Og jeg har jo prøvd liksom å gjøre Winston Churchills ord til mine. Success is going from failure to failure without loss of enthusiasm. Og det tenker jeg, altså vi må ha lov til å feile for å komme oss videre, og vi må tørre å gjøre noe nytt. Og det gjør vi også denne høsten. Og du har jo nå blitt programdirektør, Eivind Landsverk, for hele Skandinavia. Og etter en litt tøff år så kommer du med en høstsesong som er den ganske trygg det du lanserer i høst? Ja, jeg tror den er tryggere enn det vi har hatt i vår, fordi det er veldig mange gamle kjenninger som vi vet leverer ganske bra tall. Men det er også noe nytt denne høsten. Vi kommer med en ny dramakomedie med helt nye, unge, ukjente skuespillere. Jon Almaas kommer tilbake på skjerm her hos oss. Det er ikke veldig ny. Han er ikke veldig ny, men han er ny hos oss, og det gleder vi oss veldig til. Og så har vi en helt ny julekalender i desember. Det så blodig ut, ja, men jeg har store forhåpninger. Det er veldig mange gode skuespillere og et godt manus, og jeg håper det vil fenge på samme måte som tidligere julekalender har gjort. Det Jon Almaas kommer med, hva vet du om det showet? Ja, han er jo ikke, han sa vel selv fra scenen at han er ikke vant til å presentere hva han skal gjøre, og si noe om hva han skal gjøre før han er der. Og så kan han si hva det ble når det er der. Så jeg kommer heller ikke til å røpe noe. Jeg kjenner noen detaljer, ikke alle. De er fremdeles i en utviklingsfase. Men det skal begynne å gå? Ja, det kommer i september, ja. Og ukedag? Det kommer jeg ikke til å si noe om enda. Du skal vel ta opp konkurransen med noen, antar jeg? Ja, jeg har tenkt å ta opp konkurransen med noen av konkurrentene våre, ja. Kan vi gjette på dager, eller? Vi kan jo spekulere fredag. Du kan bare spekulere, men jeg kommer ikke til å si noen ting. Vi får følge med TV-tablåene fremover. Du kan si kort, hva gleder du deg mest til i høst? Det er mange nyheter, mange gamle ting her. Ja, nei, jeg gleder meg både til Jon, selvfølgelig. Jeg gleder meg til julekalenderen i desember. Og så har jeg store forhåpninger om denne nye dramakomedien som vi har kalt Hvite gutter, som jo handler om en guttegjeng på vestkanten i Oslo. Og deres litt for privilegierte liv. Og jeg tror mange av oss, selv om vi er fra landsbygda, sånn som meg, kjenner oss igjen i noe av det fellesskapet, det samholdet. Og noen av oss kjenner oss igjen i noen av de karakterene også. Og det skal vi forsøke å prøve i et digitalt univers først. Og så kommer det til å bli skedulert på TV Norge senere i høst. For den uten her serien kommer på Dplay først? Den kommer på Dplay først, ja. Hva er forventningene til det? Nei, vi har ikke satt oss noen umiddelbare mål. Men jeg tror vi må prøve å få tilbake noen av de seerne mellom 20 og 30 år som allerede nå har forlatt linjær TV. Og dette er et forsøk på å prøve å nå et noe yngre publikum digitalt. Det er kanskje de samme guttene som ser på fotball, ikke det? Det er nok noen av de samme guttene som ser på fotball også, ja. En tanke bak der? En tanke bak, det er det. Spør også sjefen, hva er din favoritt? Du snakker om søndagskvelden her, det er det som er høydepunktet i uka.
Jeg synes høydepunktet er det som gir en god latter. Det er min favoritt, og det har vi så mye av til høsten at jeg sto her og tenkte nå at hva er den absolutte favoritten, og det er så vanskelig å si. Jeg gleder meg til Bandagsklubben, jeg gleder meg til Jon går på, jeg gleder meg jo fryktelig til julekalenderen, og Hvite gutter, det er hele hjertet god latter. Det er, ja. Du skjønte jo at Mandagsklubben, at det fortsetter, det var ikke helt klart nærmest frem til siste sekund her. Det er noe vi har jobbet for å få til, å få de på allerede nå igjen. Og jeg er veldig glad for det. Altså når du skal bygge et sånt konsept, så er kontinuitet viktig. Kontinuitet er viktig, og vi hadde opprinnelig planlagt at dette skulle, Mandagsklubben skulle gå på våren, men for oss så har det gått veldig bra, selv om seertallene ikke er liksom kjempegode på mandager. Men vi sender jo tre ganger i uka, og vi sender også digitalt. Det er et av de programmene som er mest besøkt digitalt. Det har et stort potensiale, og vi er veldig glad for at publikum får noe som er kjent og kjært også denne høsten. Tøft å svare på det, men serieandelen i høst, hvordan går det inn? Det får vi jo se. Vi har god tro på at det vil levere noe som vil fenge, og vi tror at det ender bra. Takk for det og lykke til. Takk skal du ha.